alltid få bilder därifrån. Sånt där. Thank you.
Stortingets møte lovlig satt. Gud sign vår konge god, sign han med kraft og mod, sign hjem og skjold. Lys for han med din hånd, glimt med din sterke hånd, hellige troskapsbånd. Ærede president, folkets representanter. Jeg hilser Stortinget velkommen til ansvarsfullt arbeid og ønsker at det må bli til gagn for fedrelandet.
Norge I endring. Vi blir stadig flere, og vi blir stadig flere eldre. Oljeaktiviteten vil ikke lenger være motoren for vår økonomiske vekst, og vi må tilpasse oss det jordkloden tåler av karbonutslipp. For vårt samfunn vil hver og en av disse endringene kreve mye av oss. Tilsammen vil de prege Norge fra I dag og I tiårene som kommer. Vi har stått overfor store endringer før. Da har vi klart å gripe mulighetene. Det må vi klare også denne gang. Naturen har gitt oss store ressurser. Vi har vært heldige, men det alene har ikke vært nok. Gjennom banebrytende kunnskap og hardt arbeid har vi klart å høste av ressursene. Med klokskap har vi sørget for at velferden kommer alle til gode, også kommende generasjoner. Slik har vi lagt grunnlaget for at Norge et godt land å bo I for de aller fleste. I møte med det nye må vi holde fast ved våre verdier og de beste sidene ved det samfunnet vi har skapt. Regjeringens utgangspunkt tillit til det enkelte menneske. Respekt for at mennesker forskjellige. Like rettigheter samt ansvaret for våre medmennesker. Regjeringen vil vektlegge et samfunn med trygghet for den enkelte, hvor de som faller utenfor skal få en ny sjanse. Hvor mennesker som syke eller trenger pleie skal få nødvendig hjelp I tide og ha tydelige rettigheter. Hvor barn som vokser opp I fattige familier skal få likeverdige muligheter. Hvor vi gir våre eldre en verdig alderdom. Regjeringen vil skape muligheter for alle gjennom en god kunnskapspolitikk. Regjeringen ønsker et samfunn hvor forskjellene ikke større enn at hver enkelt kan forme sin egen fremtid ut fra sine evner, innsats og interesser. Regjeringen ønsker frihet og rom for dem som skal skape og utvikle vårt samfunn videre. Enten det gjennom arbeid, frivillig innsats, eller ved å etablere nye bedrifter. Endringene vi står foran vil kreve omstilling til mange områder. Det kan oppleves som tryggere å holde fast ved det gamle. Den største trusselen for den norske samfunnsmodellen likevel at vi ikke klarer å omstille I tide. Regjeringen mener det haster med å komme I gang. Regjeringen vil særlig peke på tre områder som vil preke regjeringens arbeid I perioden som kommer. For det første det viktig å sikre at offentlig sektor og velferdsordninger møter morgendagens behov, ikke gårsdagens. Store årskull I ferd med å bli pensjonister. Nye generasjoner vil stille nye krav til velferdsordningene. Regjeringen vil arbeide for økt kvalitet, mer mangfold og valgfrihet, samt effektiv bruk av ressursene I velferdsordningene. Regjeringen vil derfor fremme en rekke forslag til reformer for å fornye, forenkle og forbedre. Regjeringen vil fremme forslag om å innføre fritt behandlingsvalg. Formålet å redusere ventetidene, øke valgfrihetene, og stimulere offentlige sykehus til å bli bedre og mer effektive. Færre skal oppleve usikkerheten ved å vente unødvendig lenge på nødvendig behandling. Regjeringen vil legge fram en nasjonal helse- og sykehusplan med utgangspunkt I pasientenes behov. Stortinget inviteres til å ta stilling til hvordan fremtidens helsetjeneste skal se ut. Regjeringen vil legge til rette for en forsøksordning med stadig finansiering, statlig finansiering av eldreomsorgen. Infrastrukturen må tilpasses en økende befolkning og økt verdiskaping. Regjeringen vil fornye transportsystemet. Det vil bli etablert et utbyggingsselskap som skal bidra til raskere utbygging og mer vei for hver krone. En bompengereform vil redusere utgiftene og belastningen for trafikantene. Regjeringen vil reformere jernbanesektoren. Målet et bedre tilbud for passasjerene og næringslivet.
Det må bli mer attraktivt å bruke kollektivtransport, spesielt I byene. Regjeringens arbeid med kommunereformen fortsetter. Et viktig mål gode og likeverdige velferdstjenester I hele landet. Barn som utsettes for omsorgssvikt har samme rett til samfunnets hjelp I en liten som I en stor kommune. I dag fagmiljøene små og sårbare I mange kommuner. En kommunestruktur tilpasset vår tids utfordringer vil gi mer rettferdighet, et bedre tilbud til de mest sårbare blant oss, og likere muligheter uavhengig hvor man vokser opp. Større kommuner kan få ansvar for flere oppgaver. Det styrker lokaldemokratiet. I pressområder vil større kommuner bedre kunne håndtere økende behov for boliger og infrastruktur. Regjeringen vil fremme forslag for Stortinget om ny politistruktur. Kriminalitetsbildet og truslene mot vårt samfunn I endring. Det nødvendig å styrke beredskapen, forebygge bedre og øke innsatsen mot kriminelle handlinger. Regjeringen vil også arbeide for å hindre at ungdom blir radikalisert og rekruttert til voldelig ekstremisme. Trygghet I hverdagen en viktig kvalitet ved det norske samfunnet som vi må verne om. Regjeringen vil effektivisere arbeidet med asylkjeden. Målet færre asylsøkere uten beskyttelsesbehov til Norge og raskere tur av personer med utreiseplikt. De som har fått lovlig opphold må bosettes og integreres raskere. Det andre området som vil prege regjeringens arbeid verdiskaping. Vi må sørge for at vår velferd har solid forankring og finansiering og at den enkelte har en trygg jobb å gå til. Gjennom mange år har vi opparbeidet oss høye kostnader sammenlignet med våre handelspartnere. Veksten I produktivitet har vært svak over noen år. Fastlandsnæringene investerer lite. Regjeringen vil arbeide for at vår økonomi og vår velferd skal bli mindre avhengig av petroleumsinntektene. Regjeringen vil innføre et økonomisk politikk basert på handlingsregelen. Det styrker grunnlaget for et vekstkraftig næringsliv. Regjeringen vil investere mer I infrastruktur, kunnskap, forskning og innovasjon. Regjeringen vil legge fram en langtidsplan for forskning og høyere utdanning. Regjeringen vil legge fram en stortingsmelding om kvalitet og struktur I høyere utdanning. Vi må løfte ambisjonene og strekke oss lenger for å løse de største utfordringene I samfunnet. Norske elever skal lære mer. Dyktige lærere avgjørende for elevenes faglige utbytte og muligheter til å gjennomføre videregående opplæring. Regjeringen har tillit til lærerne som fagpersoner. Med det utgangspunkt vil regjeringen satte enda mer på deres kompetanse og arbeide for å gjøre yrket mer attraktivt. Regjeringen vil utvikle fagopplæringen. Målet at flere gjennomfører, og at den I større grad svarer på samfunnets behov for kompetanse. Regjeringen vil forenkle regelverket og videreutvikle digitale løsninger, slik at næringslivet kan bruke mindre tid på byråkrati og mer på verdiskaping. Regjeringen vil at et uavhengig regelråd skal vurdere alle forslag til nytt regelverk for næringslivet. Regjeringen vil redusere skatter og avgifter. I dag favoriseres utenlandske eiere. Det må bli mer lønnsomt å investere I norske arbeidsplasser. Regjeringen vil trappe opp investeringene I infrastruktur for å styrke bedriftenes konkurransekraft. Det tredje området som vil prege regjeringens arbeid internasjonale spørsmål som klima, fattigdom, krig og konflikt. I Europa står vi overfor en ny sikkerhetspolitisk situasjon. Russlands aggressive adferd I Ukraina utfordrer europeisk sikkerhet. Tillitsbygging og folk-til-folk-samarbeid I nordområdene fortsatt viktig. Utviklingen I Syria og Irak særlig alvorlig.
Konflikten påvirker Europas og Norges sikkerhet direkte. Krig, terrorisme, naturkatastrofer og utbrudd av blant annet Ebola truger utviklingen i flere land. I vår globaliserte verden er det feil å tro at kriser og konflikter langt unna ikke berører oss. Som medmennesker er vi uansett berørt. De som rammes hardest av konflikt, sykdom og nød er befolkningen i nærområdene. Her må Norge bidra med humanitær bistand. Utviklingen bekrefter NATOs betydning som verdifellesskap og sikkerhetspolitisk ankerfeste. Fred og trygge grenser er forutsetningen for vekst og velferd. Regjeringen vil styrke Forsvarets operative evne. Det første nye F-35-flyet vil til treningsformål skal etter planen leveres i 2015. Klima- og fattigdomsutfordringen er en av de største vi står overfor i vår tid. Vi må omstille oss og tilpasse oss det jordkloden tåler av karbonutslipp. I 2015 blir et viktig år for klima. Regjeringen vil være en pådriver for at verdens ledere klarer å bli enige om en ambisiøs global klimaavtale. Regjeringen vil legge fram Norges forpliktelse for FN i løpet av første kvartal. Vi må også bidra nasjonalt. Regjeringen vil følge opp og forsterke klimaforliket. Kunnskap og fornybar energi må utgjøre viktige grunnlag for økonomi i fremtiden. Vi står foran endringer på mange områder. Regjeringen mener fremtiden sikres best ved å møte endringene på en aktiv måte. Vi har et godt utgangspunkt. Vi har en godt utdannet befolkning, og vi rår over store naturressurser. En lang kyst og ren natur gir oss et godt grunnlag for å bygge videre på vår naturlige fortrinn, blant annet innen marin sektor. Samtidig må vi utvikle nye næringer for fremtiden. Målet med regjeringens forslag vil være et bedre velferdssamfunn for alle, et styrket sosialt sikkerhetsnett, trygge arbeidsplasser og et bedre klima. Regjeringen ser frem til et godt samarbeid med Stortinget for å løse disse viktige oppgavene. Jeg ber Gud velsigne Stortingets arbeid og erklære Norges 159. Storting for åpnet. I samsvar med grunnlova gir kongen denne meldingen til Stortinget om Noregs tilstand og styring i tida etter siste melding. Krisa i Ukraina har endret det tryggingspolitiske landskapet i Europa. Russland har gjennom sine folkerettsstridige handlinger bråte grunnprinsipp for mellomstatlig samkvem. Norge har sammen med våre allierte i NATO og i nært samråd med partnerne våre i EU, fordømt den ulovlige anneksjonen av Krim, og vedtek restriktive tiltak mot Russland på samme linje som EU. Tiltaket er en tydelig internasjonal reaksjon på Russlands uakseptable handlemåte i og rundt Ukraina. Regjeringen har også vedtek å trappe betydelig opp støtta til både Ukraina og til Moldova og Georgia. Norge har så langt i 2014 bidraget med totalt 750 millioner kroner i tilknytning til den humanitære katastrofen i Syria, den største i vår tid. Hoveddelen av dette er humanitær hjelp. Norge har i samband med dette øket innsatsen til nøkkelsektorer i nabolandet Libanon og Jordan for å motverke presset på infrastrukturen i disse landene etter at de har tatt imot millioner av flyktninger fra Syria. I tillegg til Norge imot 1000 syriske overføringsflyktninger. Sammen med Danmark og andre partnere har Norge hjulpet det internasjonale samfunnet med å fjerne og destruere Syrias deklarerte lager av kjemiske våpen.
Aldri før har arsenalet av masseødeleggingsvåpen I et land blitt fjernet på en tilsvarende måte. Regjeringen la I juni fram en strategi for samarbeidet med EU og partnerne våre I Europa. Det I norske interesse å komme med innspill på felles europeiske spørsmål på et så tidlig tidspunkt som mulig. Nordområdet Norges viktigste utenrikspolitiske interesseområde. Regjeringen har med auka vekt på kunnskapsdriven næringsutvikling innleid et nytt kapittel I nordområdesatsinga. Regjeringen held internasjonal bistand oppe på et høyt nivå, og Norge blant de største bidragsyterne. Målet for regjeringen en effektiv utviklingspolitikk som gir resultat. Internasjonal økonomi fremleis preget av finanskrisen. Arbeidsløysa fremleis høy, særlig I euroområdet, der over 11% av arbeidsstyrken uten arbeid. Norsk økonomi står I en gunstig stilling sammenliknet med situasjonen hos mange av handelspartnerne våre. Sysselsettingen har holdt frem å vekse I 2013 og I første halvår I år, og arbeidsløysa held seg låg. Prosentdelen sysselsette har holdt seg om lag uendret. Arbeidsløysa, målt ved Statistisk sentralbyrås arbeidskraftundersøking, var 3,3% I juni I år, korrigert for sesongvariasjoner. I fjor auka BNP for fastlands-Norge med 2%, som noe under gjennomsnittet for de siste 40 årene. Aktivitetsnivået I fastlandsøkonomien likevel klart høyere enn før finanskrisen. Samtidig heller ikke norsk økonomi fri for utfordringer. Kostnadsnivået I Norge kommet opp på et høyt nivå. Det situasjonen krevende for flere utekonkurrerende næringer. Investeringene I bedrifter på fastlandet har vært låge I flere år, og vi ser nå at også investeringene innenfor petroleumsnæringen går ned. Veksten I produktiviteten har de siste årene vært under det vi har vært vane med. Budsjettpolitikken og pengepolitikken må verke sammen for å bidra til en stabil utvikling I produksjon og sysselsetting. Både I Norge og internasjonalt renta blitt holdt på et lågt nivå de senere årene. Regjeringen la I revidert nasjonalbudsjett 2014 opp til en bruk av oljepenger målt ved det strukturelle oljekorrigerte budsjettunderskottet på 140,9 milliarder kroner I år. Det tilsvarer 2,8% av verdien av statens pensjonsfond utland ved inngangen til 2014. I tillegg til hvor mye oljepenger som blir brukt over budsjettet, har regjeringen også lagt vekt på at bruken skal styrke vekstemna I norsk økonomi. Derfor løyvingene til infrastruktur og kunnskap blitt auka og skatter blitt reduserte. Regjeringen oppnemnde I februar I år en kommisjon som skal kartlegge årsakene til svakere produktivitetsvekst og legge fram konkrete forslag som skal styrke produktiviteten og vekstevna I norsk økonomi. Petroleumssektoren en viktig næring for Norge. Oljeprisen holdt seg stabilt høy også I 2013. Verdien av norsk olje- og gassproduksjon I 2013 var på om lag 604 milliarder kroner. Verksemda I sektoren utgjorde 22% av Norges bruttonasjonalprodukt. Netto kontantstraumen til staten fra petroleumsverksemda var på om lag 345 milliarder kroner I 2013. Norge verdens nest største eksportør av sjømat, og eksporterte I 2013 sjømat til en verdi av 61 milliarder kroner. Omlag 60% av den norske sjømateksporten går til EU. Sjømatnæringen har merket konsekvensene av Russlands importforbud. Myndighetene har sett I verk tiltak for å hjelpe de hardest råka. Flere departement involverte I et omfattende forenklingsarbeid for næringslivet, og en rekke tiltak gjennomført det. Regjeringen arbeider blant annet med å foreslå omfattende forenklinger I regelverket for offentlige innkjøp. Regjeringen har prioritert program som bidrar til at norske bedrifter satser mer på forskning og innovasjon. Skattefunnordningen og BIA-programmet styrkt betydelig. De to første Global Centers of Expertise etablerte, I tillegg til satsing på kommersialisering av forskningsresultat og auka etablerertilskott. Regjeringen har gjennom årets jordbruksoppgjør lagt opp til en nødvendig og framtidsrettet kursendring I landbruket, som skal bidra til auka matproduksjon, rekruttering til næringen og et landbruk over hele landet. Stortinget har sluttet seg til hovedtrekka I regjeringens kommunereform. Reformen vil legge til rette for et bedre og mer likeverdig tjenestetilbud I hele landet, og styrke lokaldemokratiet ved at større kommuner får flere oppgaver og mer ansvar.
Regjeringen har notifisert et nytt verkeområde for ordningen med distriktsrettet investeringsstøtte. Det har videre notifisert et utvidet verkeområde for differensiert arbeidsgiveravgift. Regioner som blir råket av de nye sektoravgrensninger får kompensasjon mellom annet gjennom ekstraordinære investeringer i samferdselstiltak. Regjeringen har som mål å effektivisere plan- og byggesaksprosessen. Forenklinger i byggesaksdelen av plan- og bygningslova ble vedtekne i juni 2014. Regjeringen har også lagt fram forslag om forenklinger i plandelen av lova og har sett i gang arbeidet med å forenkle forskriftene. Regjeringen har det siste året arbeid med å følge opp og forsterke klimaforliket. Regjeringen har varslet at hun vil styrke fondet for klima, fornybar energi og energiomlegging utover det nivået som ble lagt til grunn i klimaforliket. I samband med den årlige meldingen til Stortinget om Statens pensjonsfond la regjeringen opp til å øke investeringene i fornybar energi gjennom å øke rammene for de miljørelaterte investeringsmandatene. Regjeringen har sett ned en grønn skattekommisjon der hovedmålet er å vurdere om og hvordan en grønn skatteomlegging kan gi lågere utslipp av klimagasser, bedre miljø og dertil en god økonomisk utvikling. Regjeringen er opptaken av kompetanse for dagens og framtidens behov. Regjeringen har derfor satsa på kunnskap gjennom auka løyvinger til forskning og utdanning og gjennom tilslutning til EU-program om forskning og innovasjon. Det har sett i gang et storstilt løft for etter- og videreutdanning av lærere. Regjeringen legger vekt på å styrke kompetansen til lærerne i matematikk og naturfag. Regjeringen har begynt arbeidet med å modernisere og fornye transportsystemet. Stortingsmeldingen om Nasjonal transportplan 2014-2023 blir følget opp gjennom auka løyvinger til veg, sjøtransport og jernbane for investeringer og drift over likehold. Det har vært satsa betydelig på helsetjenester det siste året, og flere får behandling. Om lag 1 million pasienter ble behandlet ved somatiske sykehus i første tertial 2014. Det er en øke på 2,4% fra samme periode i 2013. De regionale helseforetakene er bedende om å gjøre mer bruk av privat i 2014 for å redusere ventetidene. Regjeringen har gjeninnført den gyllene regelen om at veksten innenfor rusbehandling og psykisk helsevern hver for seg skal være større enn veksten innenfor somatikk. Regjeringen har holdt fram med moderniseringen av forsvaret i tråd med gjeldende langtidsplan. Under dette arbeidet blir det prioritert å styrke den operative evna i forsvaret. Forsvarssektoren held fram å gjennomføre tiltak for å styrke evna til å støtte politiet og andre sivile styresmakter. Det er etablert et felles kontraterrorsenter mellom politiets tryggingstjeneste og etterretningstjeneste. Regjeringen la i juni 2014 fram handlingsplan mot radikalisering og voldelig ekstremisme, med særlig vekt på forebyggende innsats på tvers av fagområdet og samfunnssektorer. I 2014 ble det uteksaminert om lag 350 flere politistudenter fra Politihøgskolen enn avgangen fra etaten. Og per 30. juni 2014 var 94,5% av de studentene som hadde bestått eksamen i 2013 i arbeid. Videre er det i 2014 løyvd 100 millioner kroner til flere sivile stillinger for å frigjøre politiårsverk til mer politioperativt arbeid. Det skal bidra til at politiet i større grad kan bruke ressursene på kjerneoppgavene sine. Regjeringen har lagt opp til en moderne og offensiv litteraturpolitikk til beste for forfattere, lesere og utviklingen av litteraturen. Ny bokavtale trer i kraft 1. januar 2015 og vil vare i 2 år. Det frivillige arbeidet er en bærebjelke i lokalsamfunnet og er med på å skape mer robuste fellesskap. Regjeringen har bedret rammevilkårene for frivillig sektor. Skattefrådraget for gåver til frivillig sektor er øket fra 12 000 til 16 800 kroner i 2014. Regjeringen har sett i verk flere tiltak for at bosettingen av personer som har fått innvilget asylsøknad skal gå raskere. Integreringstilskottet til kommunene og tilskottet til utleggebostader er øket. Det er inngått en ny samarbeidsavtale om bosetting mellom staten og KS. Barn og familier er forskjellige. Regjeringen har derfor endret foreldrepengeordningen slik at permisjonen lettere kan tilpasses ønske og behov i hver enkelt familie. I tillegg er kontantstøtta auka for de minste barna. Regjeringen har styrkt satsingen på barnevernspedagogutdanningen og kompetansen blant de barnevernstilsatte i undersøkingssaker. Videre legger regjeringen stor vekt på tiltak som bidrar til at barnevernsbarna får et bedre tilpasset skoletilbud.
Deres majesteter, deres kongelige høyhet, medrepresentanter. Når vi i dag trer sammen til høytidelig åpning av det 159. storting, skjer det mot en rik klangbakgrunn i vårt parlaments historie. For nok så nøyaktig 200 år siden, den 7. oktober 1814, ankom Norges første stortingsrepresentanter, 79 menn i tallet, katedralskolens store auditorium i Kristiania. Dagen etter, den 8. oktober, foregikk den høytidelige åpningen av det første overordentlige storting. Det var krevende oppgaver som ventet. Situasjonen var tilspisset. Landet hadde nylig vært i krig, og kongen var ventet å abdisere innen få dager. Det som sto på spill var Europas frieste grunnlov. I løpet av oktober og november 1814 falt viktige brikker på plass. Grunnloven ble loset igjennom uten andre endringer enn de som en union med Sverige gjorde nødvendige. Prinsippene fra Eidsvoll fikk stå uberørt. Folkets institusjon, Stortinget, steg frem som en varig maktfaktor, og det unge Norge begynte å finne sin form. Gjennom 200 år har Stortinget vist seg som en forløser av frihet og demokrati. Årstallene 1837, 1884, 1905 og 1913 er ikke bare store årstall i vårt lands historie, men også årstall som er uløselig forbundet med nasjonalforsamlingens virke og posisjon. Vi har gjennom en 200-årig historie bygget erfaringer som har gitt oss et demokrati de aller fleste i vårt land kjenner som sitt, et samfunn der deltagelse og tillit er sentrale verdier. Det er vårt ansvar som folkets representanter å forvalte denne arven inn i fremtiden. Deres majesteter, deres kongelige høyhet. I år markerer vi også at det er 100 år siden Europa snublet inn i det som skulle bli en av kontinentets grusomste kriger, Første verdenskrig. Selv om Norge ikke deltok direkte i krigen, var vårt land på ingen måte uberørt. Halvparten av den norske handelsflåten ble senket, og nærmere 2000 norske sjøfolk omkom. Første verdenskrig skulle bli krigen som forandret alt. En hel generasjon unge europeere ble sendt i døden, og verdenskartet måtte tegnes på nytt. Norge tilhører et kontinent. Hvis historie har arr etter kanoner, skyttegraver, stridsvogner og bomber. Også i dag er Europas skjebne vår skjebne. Trontalen legges frem i en tid da Europa og verden preges av tiltagende usikkerhet. Den fredelige sameksistensen innbyggerne i Europa var i ferd med å ta for gitt, er igjen utfordret. I flere land i øst i Europa opplever innbyggerne at demokratiske goder går tapt, og folk føler seg marginalisert og ekskludert. Det spørsmålet vi som folkevalgte må stille oss, er hva vi som nasjonalforsamling kan bidra med i dette bildet. Jeg mener det er på sin plass å styrke det interparlamentariske samarbeidet, der Stortinget allerede er en vital deltaker. I et langsiktig perspektiv er den demokratiske utviklingen i Europa av største betydning også for oss. Og i tiden som kommer, bør Stortinget se det som en viktig oppgave å bygge opp under Europarådets arbeid for å sikre menneskerettigheter, rettsstatsprinsipper og demokrati i vår egen verdensdel. Mange av de ordninger som Stortinget har utviklet gjennom 200 år, gir garantier som vi tar som en selvfølge, men som i enkelte europeiske land ikke er ivaretatt. Det kan dreie seg om hvordan opposisjonens mulighet til å skape og utvikle ny politikk ivaretas, eller om hvordan nasjonalforsamlingens kontrollfunksjoner utføres. Stortinget har eksempelvis sitt eget utvalg for kontroll av de hemmelige tjenestene,
og vi har klart definerte mindretalsrettigheter i kontrollsammenheng. Noe av den tilliten vårt samfunn bygger på skriver seg nettopp fra slike forhold. Likevel skal vi ikke langt tilbake i vår egen historie før vi konfronteres med alvorlige brudd på menneskerettigheter eller tilfeller av statlig overgrep mot enkeltpersoner. Som folkets valgte representanter bærer ingen et større ansvar enn oss til å påse at menneskerettighetene respekteres som en grunnleggende del av vårt folkestyre. Stortinget vedtok tidligere i år etableringen av en ny nasjonal institusjon for menneskerettigheter. Dette skal være en fri og selvstendig institusjon, oppnevnt av Stortinget. Institusjonen skal årlig avgi sin rapport om menneskerettighetssituasjonen i vårt land, og det er vår intensjon at rapporten skal danne grunnlag for en årlig debatt i Stortinget. Menneskerettighetsperspektivet lå også til grunn for de omfattende grunnlovsendringene som Stortinget vedtok i mai, nå i jubileumsåret. Dette har vært en av de største revisjonsarbeidene i grunnlovens historie. Og hovedgrepet ligger i at grunnloven har fått sitt eget kapittel for menneskerettigheter, og at omtalen av disse er betydelig utvidet. Endringene styrker grunnloven, både som symbol, som lovtekst og som politisk dokument. Oppslutningen om grunnlovsjubileet har vist at grunnloven fortsatt er viktig for oss. Feiringen har gitt konstitusjonen en tydeligere plass i nasjonens liv. Utgangspunktet for det 159. storting er på mange måter det samme som for de første stortingsmennene i 1814. Det handler dypest sett om våre ønsker og forventninger til morgendagens samfunn og vår evne til å sette politikk ut i livet, selv med de dilemmaer dette ofte innebærer. Med disse ord, og i forvissning om at alle folkevalgte i denne sal vil gjøre sitt ytterste for å løse de mange store oppgavene som ligger foran oss, samler vi oss i det gamle ønsket: Gud bevare kongen og fedrelandet. Vi elsker dette landet som det stiger frem. Fruet er ditt over vannet med i tusen hjem. Elske, elske med å tenke på vår far og mor. Thank you.
Før møtet heves foreslår presidenten at Hans Majestet Kongens tale og beretningen om rikets tilstand og bestyrelse utlegges for å behandles i et senere møte. Dette anses vedtatt. Møtet er hevet.